Longyearbyen av Heidi Sævareid. Vi befinner oss da i Longyearbyen. Det på 50-tallet. Det is, snø, kulde. Det kullgruva midt i den uberørte naturen. Fra mai til november stedet fullstendig isolert. Ingen skip, ingen fly, ingen forsyninger. Hit flytter Eivor med familien sin, mann og to små barn. Og de skal bo her sammen med et knippe mennesker som lever her i mørket og i isolasjon vinteren gjennom. Jeg skal ikke si så mye mer enn det, annet enn at dette en av mine favorittbøker, og det utrolig fine skildringer, fine beskrivelser av det å leve i naturen og ha naturen så nært innpå seg. Så les den.